Når vi ser i periodesystemet, så finner vi for hvert atom en atommasse i målenheten U. Et tall som står under atomnavnet, eller atomsymbolet. For eksempel står det under hydrogen 1,008. Og det står ikke i U der, men det er i U. Hydrogen 2 da blir 2,016, for det er to hydrogenatomer i et hydrogenmolekyl. Nitrogen, der står det 14,007, og på ammoniakk så blir det da ett nitrogenatom og tre hydrogenatomer, og det blir til sammen 17,031. Altså atommassen til nitrogen pluss atommassen til tre hydrogenatomer. Den enheten U den kan vi skrive som gram per mol, og mol er et antall. Det antallet det kalles Avogadros tall, og nå kommer hele poenget med Avogadros tall her. Hvis vi har et atom som har atommasse 14,007, f.eks. nitrogen, og så samler vi sammen 6,022 ganger 10 oppå de 23. sånne atomer, da har vi ett mol nitrogenatomer, og da har vi 14,007 gram nitrogen. Så det Avogadros tall det er en omregning, hvis vi bare teller opp det, antallet, og det kan vi selvfølgelig ikke gjøre, men det geniale er da at når vi kjenner massen i gram, og vi vet hvilket stoff det er, så vet vi også noe om hvor mange atomer eller hvor mange molekyler en har av det stoffet. Det er et eksakt tall. Den har fått fikk definisjonen sin da i fjor vår. Det tallet her ble redefinert litt, det er ikke flere desimaler enn det her, derfor tok jeg med alle. Men hvis dere greier å huske, 6,022 ganger 10 23, så er det veldig bra. Tall. Og da kommer det her poenget som jeg sa i stad. Ett mol ammoniakkmolekyler er 14,007 gram. Ett mol hydrogenmolekyler er 2,016 gram. Så hvis vi har 2,016 gram hydrogen, så vet vi at der har vi ett mol med hydrogenmolekyler. Skrives om gram per molia, ja. og da bruker vi noen variabler eller størrelser. og Den må vi bare lære oss. En, der bruker vi stoffmengde målt i mol, altså målt, det prøver jeg å si. N for 'number', eller antall da, engelsk. Det er rett og slett et antall atomer. Og så bruker vi målenheten mol, for det er veldig upraktisk å si et kjempestort tall på standardform. Hver gang en skal si hvor mange atomer eller molekyler det er i en eller annen beholder av et eller annet stoff. Masse, stor liten m, unnskyld. den kjenner vi fra før. Den måler vi i gram her. Kilogram er mer vanlig i andre sammenhenger, men i kjemien så er det ofte såpass små mengder at det er mer praktisk å tenke gram i utgangspunktet. Og avogadros tall er jo da også tilpassa sammenhengen mellom u og gram. Så kommer dette her med formelmasse eller molar masse. Det er det tallet vi finner i periodesystemet. Da. Vi bruker stor M, liten M. Noen ganger så står det bare den store M-en, Noen ganger så står det bare formelmasse eller molar masse. Men det viktige med den, det er at vi kjenner målenheten på den. der. For det er massen til ett mol av et stoff, dvs. Si gram per mol. Og da har vi egentlig formelen, eller formlene, ganske greit. Og vi tenker altså molar masse. Gram per mol, dvs. Si masse i gram delt på stoffmengde i mol. Så kan vi gjøre om den formelen og skrive at masse da blir Hvis vi tenker at vi ganger med N på begge sider av stoffmengde i den første ligninga, så får vi massen alene. Og for at massen er lik molarmasse eller formelmasse, ganger stoffmengde. Så kanskje vi ønsker å beregne stoffmengden. Da ser vi at stoffmengden det blir molar masse, som vi finner i periodesystemet. Delt på den massen som vi beregner ved å legge stoffet på en vekt. eller et eller et annet sånt, og finner massen i gram. Noen liker bedre å bruke et sånt øh, ja, hjul sånn som dette her. Oi sann, det kom noen klistrelapper opp. Det hjulet fungerer på den måten at den holder fingeren over det en skal regne ut. Så hvis vi f.eks. skal regne ut stoffmengde så holder vi fingeren over stoffmengde N, og da ser vi at det står masse delt på molar masse. Den Streken i midten er en slags brøkstrek. Skal vi regne ut molar masse, ja, da må vi vite massen og vi må vite stoffmengden, og det blir masse delt på stoffmengde. Dette her er supersentralt i kjemien. Så veien om mol, som det ofte kalles, altså dette med å ha en masse i gram, og så er vi egentlig interessert i hvor mange atomer eller molekyler er det som kan gå inn i en reaksjonslegning. Da er det superviktig å kunne regne om mol, og bruke de formlene her. og øve på å bruke dem.